Ja, Gaute, Maja B, hva kan du si om henne da? Nei, det er en veldig fin hest som ikke er kommet så mye langt enda, men hun tar det fint, og det er fjerde gang hun selger på seg. Ja, og lærevillig, ja. Ja da, hun er litt kvass, men hun har kommet seg, og faktisk har hun roet seg veldig mye og gå og ventet i dag, og ja. Var bedre enn jeg hadde trodd. Ja, ja. Ja da, altså du føler at det har hatt godt av å være med her i dag? Ja da, det, vi har jo holdt på en god stund, og hun har taklet det bra. Ja, så dette blir en bra hest? Jeg håper det. Ja. Det stammen skal i hvert fall være fin, så... Ja. Maharaja, hva er det den? Dette er Maharaja, ja. Maharaja. Mor og et donator han også for, så... Ja, det kan ikke bli noe stort bedre, da. Vi får se. Ja, ja. I fall lykke til. Takk, takk. Flawless, ja, det betydde feilfri, var det det du sa? Ja. Ja, hva kan du si? Er det hesten det, eller? Nå ja. Ja? Nå ja. Ja, ja. Det kan bli det. Kan bli. Ja. Ja. Men det kan du si ellers om hesten, da? Han er veldig snill og grei. Han er fornuftig og ja, lett ja. Å lære ting. Hva har du gjort? Har Rolf fått gjort mye med den, eller? Ja, vi har jo tønnkjørt den en del, og har vel egentlig håndtert den siden han ble født nesten hver daglig, så... Så han, ja, oppfører seg ganske greit, så nå er vi klart å sette på vognen. Ja, han er trygg og god, så... Ja, veldig trygg og god. Han er... Med egentlig med alt, og løfter bein, og hoslager, og henger, og sånne ting, så... Vi har håndtert den veldig mye fra han var veldig liten, så... Så da føler du at det er godt i gang med den, da, skjønner jeg? Ja. Ja. Så da er det bare å få den i vogn, og så være hingstebeite, er det det? Jep. Ja, ja. Ja, da blir det spennende hest å følge, da, gjør ikke det? Ja. Ja, ja, derfor lykke til videre. Tusen takk. Stand by me, ja. Er våken dame? Ja, kan si det sånn. Ja, ja, men det er jo snill, er det ikke det? Jo da. Det virker en veldig trivelig og grei hest. Ja da, det er jo. Har litt... Litt nervøs type. Ja, men ellers er jo. Ja, har litt overskudd, er det ikke det? Jo. Ja. Ja, hva kan du si om hesten ellers, da? Har du hatt den helt siden du har født, eller? Ja, det er eget opptatt. Ja, ja, så du har fått stelt mye med? Ja, hun er født på utegang og mor og bodde på Haukås siden. Ja. Så, jo da, våken og snill og grei, egentlig. Ja, så du føler at du har kommet dit du skal, på tomkjørt mye også? Ja. Ja da, vi har et vogn på to ganger også, så jeg tar vogn på strak hov. Ja. Ja, så det er en lærevillig og, ja. Og samarbeidsvillig hest da. Ja. Det ser veldig blid ut da. Ja. Ja. Bare skal finne på noe skøy. Litt emvild blod, ja, tror jeg. Virker det det? Ja, ja. Nei, det var en fin hest. Så du får stelle godt meg i sommer, og så ser vi deg til høsten, gjør vi ikke det? Ja, jo, det gjør vi. Ja, lykke til. Nei, takk. Knalltøffe Tini, var det det? Ja. Lever opp til navnet sitt, eller? Ja, det gjør det. Ja, oppfører seg fint her i hvert fall. Ja, hun er veldig snill og grei, og veldig rolig, og lærer utrolig fort, da. Så hun... Ser veldig blid ut, da. Ja, hun er alltid blid. Så det er ikke vanskelig å jobbe med nære her? Hæ? Det er ikke vanskelig å jobbe med? Nei, ikke i det hele tatt. Nei. Ta beina på og sånn da. Det var vi litt treg med, ja. Men hun har blitt veldig flink med det nå da. Ja. Det var fort læring av påseling og tømmekjøring, tok hun med en gang. Og, det var som at hun hadde kjørt med vognen sikkert 100 ganger før hun faktisk hadde hatt det på liksom. Så du har hatt deg i vognen noen ganger altså? Ja, hun er innkjørt nå. Ja, og det har gått fint? Det har gått kjempefint. Ja. Vi jogger og stopper og lyer på alle kommandoer. Rygger og... Ja, ja, ja. Ja, da har du gjort det du trenger nå før beite da, gjør ikke det? Jo. Så nå er det beitesesong også. Få beite med, skal du ikke det? Jo. Og så ta igjen til høsten. Ja. Ja. Ja, det blir spennende. Ja, det blir kjempegøy. Ja, da får du lykke til. God sommer og lykke til. Jo, tusen takk. Var det sterk kuling? Det ser litt sånn ut da, gjør han det, eller? Ja. Han har litt overskudd. Det har hun. Ja. Hva kan du si om hesten ellers da? Nei, hun er rolig og grei, som regel. Ja. Og da. Liker å lære. Hva sa du? Liker å lære. Ja. Og hver tar av det fint, eller? Ja. Det er noe du har hatt siden jeg var litt der, eller? Ja, dette var et eget oppdrett. Ja. Men nå står hun på utegang på Voss. Sammen med andre? Ja. Ja. Ser som om jeg har litt overskudd, så trenger du å ha noen å leke med. Ja. Ja, ja. Har du fått gjort mye med, eller? Ja, hun ble tømkjørt i høst, og hun er tømkjørt av hun som står der nå. Ja. Hun skal ha i vognen og føre i beite, tenker du, eller? Ja, det er jeg ikke helt sikker på. Ta det som det kommer. Ja. Når du har klart det. Ja. Ja. Men så langt er du godt fornøyd? Ja. Ja. Så reise hit i dag, da. Hæ? Reise hit i dag på bil og... Ja, med henger. Gikk fint?
Hon är lite vanskelig att få på, men det ja, kommer sig. Ja, da, men det skulle... Det är bara övning. Ja, ja. Då går det fint på när jag ska hem, tänker jag. Ja. Ja. Da får du lycka till vidare. Tusen tack. SSG Torden Drage, var det den? Ja. Ja, vad kan du säga om han da? Eller hoppe? Det var hingst, ja. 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 Han, nei, han er veldig enkel og grei. Ja. Det har ikke vært masse. Er det noen du har oppdettet på selv? Hatten. Ja, jeg deloppretter på han. Ja, så hatten fra han var liten? Ja, det har han. Og det har han fått stelt mye med nå? Ja, han er blitt stelt veldig mye med. Så ja. Da, ikke så mye jeg, men det er et par andre som jobber med han, ja. Ja, det er flere av dere som er inn sammen. Ja. Ja. Så. Ja, og reisa hit i dag? Ja. Den har gått bra. Han var grei og gikk inn på. Og måtte vente litt på den andre skulle være med, men ellers har det gått veldig fint. Ja, så han har fått bra læring i dag da? Ja, ja. Han har vært ute på tur et par ganger før, så han... Tomkjøret har gjort godt fint da? Ja, ja. Har hatt den i vogn nå, kanskje? Nei, så langt er vi ikke tomt, men vi håper jo på å få det greit undergjort før beitesesongen begynner. Ja, ja. Har du beite så han kan gå sammen med flere andre hingster i sommer, eller? Ja, det får vi se. Drømmen var vel kanskje å sende han opp til Svartulltjernet på Jotunheimen. Ja, ja. Så, men det får vi se. Ja, ja. Men så langt er dere godt fornøyd, skjønner jeg. Veldig fornøyd. Ja, da får lykke til videre med han. Takk, takk. Lennart, ja. Det ser ut som en rolig og fin hest. Ja, han er veldig rolig. Ja, har gjort mye med den her da. Ja, jeg har nå holdt på med han siden han var liten. Ja. Jeg var noe med når han ble født. Ser du det? Altså, dere to har vært skikkelig kamerater. Ja. Ja, ja. Men han har litt masse egne meninger. Ja, det er gutt da, vet du. Skal prøve seg. Er ikke det? Jo da. Ja da, han ser jo veldig trivelig ut da. Ja, han er det. En ordentlig kosegutt. Han er veldig grei. Ja. Han er veldig kald i hodet, egentlig. Ja, har du fått tomkjørt noe særlig med han, eller? Ikke så veldig mye, men vi har vært ute litt. Ja. Han er veldig grei da. Han er så kald, han tar liksom alt bare... Du ser ikke noe om noen vogn og sånn? Nei, det venter vi med til etterarbeidet. Ja, ja. Nei, ja. Så langt har dere fått jobba det dere skal, synes du? Ja, ja. Jeg synes det. Ikke noen store problemer med reise hit eller noen ting? Nei, da. Jeg går rett på bilen da. Ja, ja. Litt utålmodig inn på å grave litt. Ja, ja. Det kommer seg vel etter hvert. En grei gutt, skjønner jeg. Ja. Ja. Så du er fornøyd med den? Ja, det er jeg. Ja, ja. Få lykke til videre. Takk. Bob, det er en sånn filmstjerne, det er ikke en sånn filmstjerne navn, dette her. Men hva sier du om den? Nei, han er snill. Er han det, ja? Ja, han er litt veldig klar, men. Han er litt veldig klar? Ja. Ja, det er gutt, er det ikke det? Jo. Ja. Han ser da veldig blid ut da, trivelig ut. Ja da, han er flink å lære veldig. Har du lenger hatt den her lenge, eller hatt den samfølg? Nei, vi har bare hatt den en uke nå. Ja, ja, så stå på stallen her oppe? Ja. Ja. Men så langt har han oppført seg fint? Ja, han er veldig snill. Ja, så med det Tom kjørte nå, gjorde du ikke det? Men det var greit. Veldig snill. Ja. Tre ganger med sele, så det er ja, ja, ja. Veldig flink. Så har kommet i gang hvertfall. Hva er planene fremover nå? Nei, han har gått litt til nå. Skal han prøve å få han i vognen, eller? Nei, han får være litt tillit til. Tom kjører litt før du slipper å beite? Ja. Ja, ja. Så langt ser det bra ut. Veldig. Ja. Få lykke til videre med han. Fanfiksen din, det var litt pussy farge på den da. Ja, blir faren er skimmel, så ser hun det, ja? Er også skimmel, så hun blir tvist. Blir den det til slutt? Ja. Ja, det blir spennende da, han kommer at turn blir... Blir den det før han er tre år, eller blir den til høsten? Ja, nei, jeg tror nok, han var ganske lys når han var tre. Ja. Så jeg tror nok at hun er ganske lys da. Ja, da blir den sjelden å se, en sjelden hest da. Så kjenner vi det igjen. Ja, det var lett å se kriteriefeltet da, ja. Helt sant, ja. Helt sant. Kommer først på oppløpet, så vet du hvem det er. Da vet jeg hvem det er. Ja. Hva kan du si om hesten da? Jo, hun er veldig kjekk og trivelig, litt kvass. Ja. En dame som vet hva hun vil. Ja. Ja, så hun er jo store søster, så de har foreldre, forskjellige mor, men jeg som oppretter for begge da. Ja, ja. Jeg har gått utegang i vinter, og da har hun vært store søster og sjef. Ja, det, ja. Så det bærer hun litt preg av henne, at hun, hun liker å bestemme. Ja, ja, men det er en grei hest, er ikke det? Ser jo, det ser jo veldig trivelig ut. Veldig trivelig, det er hun absolutt. Hun er litt, når hun ikke vil, så trenger hun litt mer tid enn noen andre til å bli overtatt. Ja. Men hva er det jobbet, hva har du fått gjort med? Nei, de har kommet inn her for, de står oppe hos Øyvind Østevold nå, ja, ja. Begge to, så de kom inn her for ja, en god uke siden. Ja. Så vi har tømkjørt i tre ganger, og hjemme så har vi leidig og bindt de opp og hatt smeer, og
følt sånn opp, men de har gått på utegang, så har jeg to andre hos meg da. Så det er fire åringer som har gått på utegang hele vinteren. De har dressert hverandre litt rann da. Det har de absolutt, ja. Du føler at de har gått av å gå sammen? Veldig, og kanskje spesielt han, for han hadde alltid snill mor, så han var veldig frekk, så der har hun hjulpet til litt da. Sånn som dagen i dag, hva synes du om dette? Kjempebra, veldig. Tror du de har gått av dette? Absolutt, og jeg er veldig imponert med alle åringene. Mye fine hester. Veldig mye fine, og jeg synes de virker veldig fornuftig og fine. Godt jobbet med alle sammen. Folk er flinke med dem. Ja, det synes jeg. Ja. Så det har vært kjæft. Så da har du to fine hester du da? Det har jeg. Ja, da får vi bare ønske deg lykke til da, men med dem så ser vi til hesten, gjør du ikke det? Jo, det er det vi gjør. Ja. Tusen takk. Lykke til. Deep Sea Lucky, og den er, du hadde en bror nå som vant. Søster som vant på Forus nå, tre år. Denne her blir like bra. Ja, bedre tror jeg. Hør du, ja. Det er en fin hest. Ja da. Jeg husker mora du var med mora her for noen år siden. Den var skikkelig tøff, var ikke det? Jo. Men avkommet har blitt fine. Ja da. Den var jo fin den nå, men... Ja, stor og fin, men det var vanskelig mye på. Ja, men avkommet har blitt fine. Ja da. Ja. Hva kan du si sånn ellers om denne her da? Nei, jeg vet ikke. Det er ikke mye jeg vet om henne. Nei. Men hun... Det opphører seg fint her i hvert fall. Ja, sånn noe klone. Ja. Det er jo nytt på. Hun er nettopp kommet bort her. Ja, ja. Så hun har gått hjemme. Han Gauta her skal ha en trening utover? Vi tenkte vi skulle ha vogn på før beite. Ja. Ja. Og så ta igjen for fullt til høsten? Ja. Ja. Men så langt ser det fint ut, virker det? Ja, jo da. Stor, fin hest da. Fornuftig virker som også. Det er det nå. Ja, ja. Ja, ja, da får du bare lykke til. Jo, takk for det. Kleppodun er det som er grei frøken, er ikke det? Jo da, ja. Veldig snill. Skikkelig stor og fin og velutviklet hest, er ikke det? Jo, ja. Det er veldig bra. Ja, hva kan du si ellers om da? Nei, hun er snill å håndtere i daglig og blir mer og mer trygg på alt som har med håndtering å gjøre. Ja, har du tomkjørt mye, eller? Ja, tomkjørt en god del, og hun har vært på vognen en god del ganger. Ja, det har gått fint. Ja, hun er litt bakredd, men ellers går det veldig. Skal være litt bakredd, siden da blir den beste hesta, det. Ja, det sier så. Det går hun fremover, hvertfall. Hva har reist hit i dag, da? Vi står oppe hos Rolf-Tve. Ja, men har du hatt på bil før, har du ikke det? Jo, hun har stått på bil. Ja, det har vært greit. Ja, ingen problem. Så du har kommet langt med hesten, da, skjønner jeg? Ja, da. Ja. Så nå planer fremover nå? Nei, nå skal vi nå begynne å jogge litt i vognen etter hvert. Og så skal hun på beite og få kose seg. Ja, så den er klar til høsten. Mm. Ja. Og så langt er du godt fornøyd med? Ja da. Hun blir en fin hest, vil jeg. Ja, det tror jeg. Ser veldig trivelig ut da. Ja, hun er det. Bli og grei. Ja da. Jeg har jo søsteren også, og hun er jo veldig trivelig hest da. Ja. Ja da. Da får du bare ønske deg lykke til videre. Takk skal du ha. Mor Inga, ja, det var en blank og fin, flott åring. Hva kan du si om helsen ellers? Hesten, hun er egentlig veldig snill og grei og fint gemytt og litt småspilloppa, men det er helt innenfor. Ja da, det er jo bare ungdom da. Ja, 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 ja. Hva kan du si, ellers har du fått stelt mye med, eller? Ja, hun er blitt håndtert ganske mye, og fra januar av så begynte vi å tømkjøre henne jevnlig helt til nå, og ikke hadde vogn på henne da. Nei. Det tar vi i slutten av mai. Ja, og så skal vi på beite. Hun skal på beite i sommer, ja. Ja. Så det har ikke med sko og verking, sko har vi ikke gjort, men det er verking og sånn, det har vært greit. Og... Jeg har ikke merket noe på det, nei. Nei, så du har stelt mye mer, skjønner jeg. Ja. Ja. Det er den eneste mannen min da, som har stelt med, og som er eieren da, egentlig. Ja, ja, ja. Så det er en familiehest egentlig, er det ikke det? Jo da, vi gjør det. Ja. Ja da, så langt er du godt fornøyd, skjønner jeg. Veldig. Ja, ja, da får du ha lykke til videre med. Takk for det. Dette er Linnea, er ikke det? Ja, det er Linnea. Hva kan du si om denne her da? Ja, men det er omtrent som Ludvig. Er det det, ja? Det er mye bedre på henger da. Er det, ja? Jeg har hørt at Ludvig har blitt litt lei på hengeren. Ja, han er litt lei på hengeren. Ja, ja, synd det. Det er kjempehest. Ja, det er det. Nei, Linnea er veldig fint rettstilt og... Ja, hva er det? Ja. Har du fått gjort mye med denne her, eller? Ja, det var bra til tømmekjørt og vognkrone tre ganger, men ikke så mye. Nei, men det har fått... Det var veldig mye tømmekjørt. Ja. Så var det til... Få tilpasset til å gå i vogn, hvertfall. Ja da, så jeg tømmekjører de litt lenger enn noe jeg gjorde tidligere. Ja, det virker veldig lett og fint på beina. Og... Ja da, hun er spenstig. Ja, det. Hun blir nok raskere i starten enn Ludvig. Ja, ja. Det, men det er til mål de skal dele ut penger, da. Ja, ja da, hun har litt der også. Da går den, Ludvig. Ja, ja. Du får lykke til. Så er det flere. Vårfaksen etter Ingvest. Det er mye Ingvest-hester bort på Bergen, Trappark. Ja, ja.
Fine er de alle sammen. Ja da, fin. Og Vårfax fin også, ikke det? Jo da. Hva kan du si om den ellers da? Han veldig grei. Det, ja? Ja. Fått jobba mye med den, eller? Ja, jeg kjører 2-3 ganger i vekk med han. I vogn? Ja. Og det ikke noe trøbbel? Nei da, trafikksikker fin og... Ser du det? Ja da. Han viser veldig blid og trivelig ut. Ja, han veldig kjekk hest du jobber med også. Ja, han har vært sånn hele tiden. Ja. Er det noe du har oppdettet for selv, dette? Nei, jeg kjøpte han bort og så bort i Skien. Ja. På Øksendal. Åja. Så du har bort hentet i september, så føler du. Ja. Ja, så du har fått jobba mye vinter. Stelt mye med det i hvert fall. Stelt, fått stelt mye med det vinter. Ja, da. Vi er 3 stykker som går og lager ute, da. Men så ja, jobber vi litt med de om ettermiddagene for å få jobb. Sånn, så. Ja. Ja, så tar vi beina på de da, hver 5-6 uke, og ja. Det Larsen har gjort. Sånn, så. Og det er ikke noe problem, eller? Nei, da. For bil og sånn, da? Ingen problem. Nei. Så da er du og dere er godt fornøyd da, skjønner jeg. Veldig fornøyd. Ja, ja. Men da blir det spennende for dere, for lykke til videre. Jo takk, det blir gøy. Royal Pagadi, var det det? Ja. Og faren er jo noen kjempefin hest da. Det er han. Da blir den her like fin. Ja, regner med det. Ja, den gjør seg litt den her da, fin farge på den. Ja, den har skillet seg litt ut. Ja, ja. Den er lett å se i feltet da, er det ikke det? Jo. Ja, for håper han går først, så blir det enda lettere å se. Men hva kan du si om hesten da? Den er veldig snill og grei, ja. Fått gjort mye med den, eller? Ja, tømmekjørte han en del. Ja. Mye stemmer da. Ja. Ser veldig blid ut da. Koselig hest. Ja, en god gutt. Ja, ja. Så prater dere... Prater mye. Hæ? Han prater mye. Ja, ja. Dere er gode venner. Ja. Ja. Det er ikke så lenge siden han kom til oss heller, så... Nei. Så dere er fornøyd med den? Ja. Foreløpig i hvert fall. Ja. Planene fremover nå. Nå skal han på beite. Ja. Ikke så veldig lenge, og så skal han opp til GV etter hvert. Ja. Det blir spennende. Det blir det. Ja, ja. Men så langt har det ikke vært noen store utfordringer? Nei. Nei. Så det er bare at den får en fin sommer nå, og så får den kose seg. Takk for vi får den på beite også, så da er vi godt i gang. Ja. Ja, da skjønner jeg at dere er godt fornøyde med den. Ja da, ja. Super snill. Ja, da får du lykke til videre. Jo, takk for det. Myklebest, ja. Jeg forbinder dere med kuven hester, men nå har du kjøpt deg en, skjønner jeg. Ja, nå har vi for lite. Ja, for lite, ja. Ja, da skjønner du. Hva kan du si om denne her? Ja, det er snill og grei. Litt gutt. Ja, ja. Ja, det er vel, altså. Ja, veldig grei. Du har hatt den lenge, eller? Vi har ikke hatt den siden november, eller noe. Ja. Eller da han ble avventet fra mor. Har du fått stelt mye med den i vinter, eller? Ja, vi har pusset og dillet og sånt, og så ja. Begynte å tømkjøre. Og... Ja, og det går greit, tror du ikke det? Jo, den er veldig grei. Ja. På bilen litt i dag, da. Ja da, vi øver på det også. Ja, den gikk greit også. Ja. Ja, ja. Så nå planene fremover, da. Nå skal han på beite, ja. Ja. Og så skal han på tenning og... Tar det når det kommer til høsten? Ja, han skal til Lastore når han kommer på beite. God plass og fint å kjøre her inne. Ja. Men så langt er det godt fornøyd med hesten? Ja da, det ja. Er vi. Så det er bare å la han få en fin sommer og så ta i gang til høsten igjen? Ja. Ja. Da får du ha god sommer og lykke til. Jo, takk. Ja, Jon, det var en skikkelig samling med åringer i dag. Ja, det var det. Veldig mange fine åringer, synes jeg. Som ser fine ut. Ja, de fleste er i god størrelse og i godt hold. Finner lite skavanker på dem. Det som er positivt er at det er få med hovne ledd. Kun ett ledd tror jeg så langt, så jeg mistenker kanskje kan ha noen ting i biter og sånt, men ellers er det ingen som... fyller noe spesielt. Nei, så folk har vært flinke å stelle bra med dem? Ja, de oppfører seg fint, og så det ser bra ut. Så da er det bare å la dem få fin havnesesong, og så klemme på å trene til høsten, er det det som... Ja, det er vel det som må være medisinen, tenker jeg. Ja, så langt har de jobbet bra med dem og ser fin ut. Ja, jeg synes det. Ja. Ja, Eivind, det var en fin samling med åringer, var det ikke det? Jo, det var veldig mange fine hester. Hvordan så den ut på beina? Ja, stort sett alle så fine ut. Ja. Folk har vært flinke til å følge dem opp. Ja, det var jo gjerne lite hov på de fleste, at de er litt nedslitt nå. Sånt, de helst ikke setter sko på dem nå før, beite, før til høsten, gjerne, sånn at de skal gå på beite i sommer. Men stort sett alle så fine ut på beina. Ja. Men langt til høsten så anbefaler jeg å få på dem sko da, før de blir for slitte kanskje? Ja, da må de jo ha på sko for å kunne... Når de blir sårbeinte, når de begynner å trene på dem, så... Ja, men så langt så har de gjort det de skal i vinter med dem? Ja da, det synes jeg. Ja. Så veldig bra ut. Så da skal ikke det de skal stå på seg, når de står fint på beina og sånt, så... Ja da, ja. Så det er bare å... Få en fin sommer og så klemme på til høsten. Klemme på, ja. Ja. Ja.
Ja Gunnar, nå den 9. gangen vi med åringer på Bergen Travpark. Og den blir jo finere og finere, synes jeg. Hva sier du? Ja, i dag synes jeg det var en ekstremt fin... Alle sammen, det var helt jevnt bra alle sammen, og se jo at hestene ikke bare har fått mat, de jo, har jo morsenert litt også, det var jo muskler og fine, så og alle sammen var jo tomkjørt, og så det var jo veldig godt i gang, noen var kommet i vogn, og så det var, nei, det var utrolig fine hester. Og nå så, fremover, tenker du da? Nei, jeg skriver på skjema, det er beite, det er få dem ut, og la dem få på fri denne sommeren, og så er det å begynne til høsten. Ta det med litt tidlig inn og forberede dem til det som skal gjennom etterpå. Det er da det alvorlig begynner, og det er så viktig at de får denne sommeren å få være av unger. Det er den siste sjansen, de har sjans til det, så det tror jeg er veldig viktig. Men sånn som dette her ser veldig bra ut, sier. Ja, veldig bra. Det er jo så moro at det liksom, det går jo litt opp og ned og sånn, så plutselig så er det jo så mange da, som kommer igjen, så, og en del nye. Hele tiden at det er kommet noen nye som ikke har vært med tidligere, og da fungerer det jo veldig fint, for de ser jo etter disse andre hva de skal gjøre, så alt går jo egentlig på skinner. Det er klart arbeid for veterinæren og tar litt tid sånn etterpå, men sånn er det bare, og vi må bruke den tiden, og jeg tror disse hestene hadde gått veldig godt av den turen i dag. Det var noen høyt og lavt når vi kom, og etter hvert så roet de seg ned, og så det er, nei, det er sånn, det er unger, så det ja, må de få være. Fikk godt mye ban her i dag, og ja, sånn, vær sliten i morgen. Siden både folk og hester fikk trimme ordentlig i dag. Ja, det blir spennende å følge oss her, hester, så vi ønsker dem en god sommer da. Det gjør vi.